har den här fargen som är aktiva. Nej, passiva redskap. Och här är aktiva. Det är de, det som är lite lysare. Och här är de här gytområdena för torsken då. Och visst du sett torsken. Det är passiva redskap och det här. Det här och här är aktiva redskap. Mm. Det är bara för vanna fjott. Ja, du menar det. Ja, det är det. Det. Det jeg gjør med de intervjuene, eller når jeg har vært, for eksempel sånn som når jeg var på mottaket i Smørfjord, så prøver jeg å forstå, kan man si noe systematisk og generelt om hvordan de økologiske endringene har vært opp gjennom tidene, og også hvordan fiskerne og lokalsamfunnene generelt forholder seg til de her endringene i økologien som vi ser i Porsangerfjorden. Biologene har jo, de ser jo på det at det er store endringer, det er kongekrabbe som kommer inn, og det er kysttorsken går dramatisk ned, og våres fokus som samfunnsforskere er jo å finne ut hva betyr de her endringene for folk, og hva må de gjøre for å tilpasse seg, eventuelt ikke gjøre, og hva betyr det for deres liv og livskvalitet, ikke minst. Og til syvende og sist, hva betyr det generelt for sjøsamisk kultur? At denne ressursen forandrer seg sånn, at, det er en, at den er styrt av en type økonomi og en type forvaltning som ikke er helt tilpasset småskala fiske i fjorda. Det som gjøres med de intervjuene, det er jo for eksempel sånn som han Roald da, for å ta han. Så fortalte han til meg at da han begynte å fiske, så begynte han å fiske i Kistrand i lag med broren sin og faren sin. Og han begynte å fiske på 70-tallet. Og da fortalte han at det var godt med fisk her ganske langt inne, i, altså utenfor Kistrand-området og så lenger inn i fjorden. Og han sier det at lenger inn enn her, det fisket de ikke. Og når jeg gjorde et intervju med han, så forklarte han til meg og tegnet de her tingene på kart. Og så har jeg da prøvd å få det inn i et program som heter GIS, for at man skal få et sånn litt mer oversiktlig, systematisk bilde av hvordan folk har tilpasset seg endringene i fjordene. Skal vi se. Da kunne han Roald fortelle at han fisket med seigarn på Salomonsgrunn, eller Salkosågis på samisk. Og han gjorde det fra 1975 til 85, men så kom det en kobbeinvasjon i 1987 da, som gjorde at de måtte flytte fisket sitt. Da var det ikke lenger fisk i det her området i Porsangerfjorden. Han måtte flytte helt hit ut mot det. Jo, den fisket vel for så vidt her også før, men hovedaktiviteten ble flyttet lenger ut i fjorden. Ut mot Brenna, og de måtte også til slutt så måtte han da flytte båten sin helt ut til Repvåg for å fiske der. Og Repvåg, det er jo helt her ute. Så du ser at han måtte flytte lange avstander, og det førte jo også til det kan føre til diskusjoner i familien, og vil familien på en måte bo i en sånn situasjon hvor han er borte mye mer, og hvor han må ha mye mer arbeid med fiskeri eller med jobben sin enn han vanligvis hadde da han kunne bo lenger inne. Så det er veldig interessant når vi til syvende og sist får inn alle intervjuene som vi har gjort og klarer å se på en type framstilling av hvilke områder er det man har brukt i fjorden, hvem er det som har fisket der, og hvordan samsvarer de endringene med endringene i fiskeressursen som biologene finner ut av. Det fiskerne sier om de gyteområdene, i hvert fall da jeg var der, det var jo det at noe av fisken sluttet å gyte inne i Smørfjorden og Ollefjorden. Og grunnen til at man er så bekymret for de her gyteområdene, hvorfor de forsvinner, det er jo fordi at gytetorsken, og det at fisken gyter inne i fjorden, det er jo det som er grunnlaget for fiskeriene. Og det er jo det igjen som er grunnlaget for inntekter til fiskerne, og dermed er grunnlaget for opprettholdelsen av hele lokalsamfunnet. Slutter torsken å gyte i en fjord, så vil jo lokalsamfunnet gjøre andre vurderinger, ikke sant? Og det har man sett jo på Porsangerfjorden.
Du ser jo, det har vært butikker før i Smørfjord, det har vært skole, det har vært mange barnefamilier som har bodd der, men hvor er de hen i dag? Det er både på grunn av at fisken har forsvunnet mye, men det er også på grunn av den økonomiske reguleringen av fiskeriene. Den har ført til at flere har måttet gjøre andre valg enn å kunne forsørge eller kunne leve i lokalsamfunnet gjennom å fiske.